Så vi gjør det på skavlansk vis. Vi får opp en og en, og så samtaler vi litt, og så har vi en liten fellessamtale, og så åpner vi for spørsmål fra salen. Vi holder på en liten times tid. Og da, Hanne Fjæringby Olsen, da skal du få lov til å komme opp. Du er da postdoktor ved NMBU og arenaleder for bærekraftige matsystemer. Og du forsker på det å modellere matsystemer. Du kan bare sette deg der. Sett meg her, ja. Så, som førstemann ut, altså bærekraftige matsystemer, sånn som du ser det fra ditt ståsted, kort fortalt, hva er det? Ja, det jeg veldig nysgjerrig på, da, det jo hvordan matproduksjon. Altså, jeg jobber jo primært med den biologiske delen av matsystemet. Jeg har bakgrunn fra husdyrvitenskap og jobber på fakultet for biovitenskap. Så vi jobber jo med biomasseproduksjon, om det planter eller husdyr. Og det jeg veldig opptatt av, det jo den effekten matproduksjonen har på verden rundt oss. Og det jo i mange ulike kontekster. En ting jo det rent miljømessige, men selv om jeg kommer fra naturvitenskap, så jeg jo selvfølgelig også opptatt av det samfunnsvitenskapelige rundt det å produsere mat, og det å se ting i et systemperspektiv. Så det har vi kanskje ikke vært så flinke til tidligere, altså det ikke helt riktig å si det, men det å sette det mer systematisk inn i i en på en måte systemtankegang, da, det litt nytt nede hos oss i forhold til dette med å knytte opp mot bærekraft. Og, nettopp. Mm. De nye kostholdsrådene utelot jo bærekraft til slutt, det ble bare helse. Ja, det ble for vanskelig. Det ble for vanskelig, så bærekraft, hvorfor er det så vanskelig? Det jo veldig lite eksakt ord, ja. Så egentlig sånn i forhold til det å forstå konseptet. Da. Og det klart at vi kan snakke om balanse, og vi kan snakke om det å være, altså, utvise moderasjon, og det så mye rart vi kan snakke om i forbindelse med konseptet bærekraft. Men det klart at det så lite håndfast, det gjør jo at vi har noe å krangle om også. Og at det uenighet da, rundt hva vi skal legge i bærekraft når vi snakker om mat. Men et bærekraftsystem innenfor jordbruket i dag, må det ha husdyrhold? Må det ha kjøttproduksjon for at det skal være bærekraftig? Ja, det jo flere måter å svare på det på, da, selvfølgelig. Men det klart at det, for meg, i forhold til det jeg jobber med, så handler det om utnyttelse av ressurser. Og primært, så, altså vi har jo et matsystem fordi vi skal produsere mat. Og det å produsere mat er jo hovedhensikten med matsystemene våre. Og det at vi skal skaffe mat til oss mennesker. Og så må vi jo sørge for å gjøre det på mest mulig fornuftig måte. Så når vi snakker om bærekraft i den konteksten, så tenker jeg at det må handle om det å produsere mat mest mulig fornuftig, basert på de ressursene vi har. Og så er det klart at her i Norge, alle som litt interessert i dette temaet, har jo mange ganger hørt at ja, men vi kan ikke produsere noe annet enn gress. Vi har så lite matjord. Ikke sant? Så det kommer umiddelbart inn i et sånt spenningsfelt rundt om vi skal spise kjøtt eller om vi skal spise grønnsaker. Og i forhold til kollegaer, samarbeider en del med kollegaer rundt i Europa, og de har jo helt andre hensyn å ivareta. Så det klart at når vi begynner å snakke om selvforsyning og det å klare oss, klarer vi å produsere nok mat, at vi helt tatt stiller oss det spørsmålet, det jo veldig rart for mange andre land eller aktører. Da. Så ja, nesten så jeg har glemt spørsmålet, ja. Men det jo typisk. Men klarer vi egentlig da å produsere vår egen mat i den forstand at vi så avhengig av import av kraftfôr, soja fra Brasil som raserer regnskog, en del slik problematikk som gjør at kjøttet vårt kommer i anførselstegn med en bismak, i alle fall med en økt økologisk kostnad? Ja, altså, jeg jobber med modellering, da. Så jeg må jo innrømme at det jo teori jeg jobber med. Jeg jobber med simuleringer og det å på en måte utfordre tall. Men i forhold til det jeg holder på med, så ser vi jo at det å produsere annerledes, det gjør jo at vi har muligheten til å produsere kanskje flere ting. At vi
For å si det kort, da, jeg jobber blant annet med i et prosjekt hvor vi ser på om vi kan øke grad av sirkularitet i matproduksjonen, og spesielt i husdyrproduksjonen. Nettopp med tanke på at vi har lite matjord, og tenke at vi kan utnytte ressursene våre bedre. Altså, kan vi klare det? Som for eksempel? Som for eksempel at vi til husdyra våre ikke bruker menneskemat, men at vi bruker reststrømmer, bare reststrømmer. Og det er klart at det utfordrer mange ting. Det utfordrer dagens retning i forhold til husdyravl. Fordi at man tenker jo egentlig effektivitet, først og fremst, i forhold til matproduksjon per dag. Og da effektivitet på ganske gode fôrråvarer. Sånn at det å tenke at ja, kanskje er det effektive dyr på dårlige fôrråvarer som vi trenger i fremtiden. Fordi at vi, altså hvis vi utfordrer dette med selvforsyning, da, og det å ha sørge for matsikkerhet for oss her i Norge, så kan du selvfølgelig med en gang si at det handler jo ikke bare om Norge. Det gjør jo ikke det. Men basert på de erfaringene som vi har hatt nå de siste årene, så ser vi jo hvor sårbare vi er, ikke sant? Og det trigger jo en del i forhold til kunnskap, altså at vi trenger kunnskap om hvordan, tenk om vi må klare oss selv. Det er jo en skremmende tanke. Mm. Så, ja. I gamle dager så ga vi jo skyller til grisen og sånt. Mm. Da var det husholdningsavfall. Så det er helt out av dyre... Ikke helt, men det er i en annen form, ja, egentlig. Ja. Sånn at, og det er klart at kylling, da, som vi spiser mest av, er jo kanskje den husdyrarten som er mest utsatt hvis du skal begynne å utnytte sirkulære strømmer. Fordi de ikke klarer å utnytte så mye som for eksempel ja, drøvtyggere, da, som kan utnytte reststrømmer fra vår egen, altså planteproduksjon til menneskemat. Hvis vi tenker da, liksom, i form av systemer som er effektive og slike ting, da kunne vi nesten ha slått oss på det de gjør i Kina. Det stod en stor artikkel i Nasjonen i dag om nærmest en landsby som består av høyhus, hvor de produserer svin. Svin i hver etasje, menn og kvinner i hvite uniformer. Ingenting som er naturlig. Alt er bare på en måte innenfor de fire veggene og sanitærforhold som er gode og så videre. Men en masseproduksjon av en annen verden hvor norske oljefondet for øvrig har investert noen midler. Hva tenker du om det? Altså det, jeg tenker at innenfor, altså når vi snakker om bærekraft og matproduksjon, så snakker vi veldig ofte om det å gjøre ting mer bærekraftig i et handlingsrom som egentlig handler om at vi har lyst til å gjøre det samme som vi har gjort før. Vi har ikke lyst til å endre på noe egentlig, men vi må endre sånn at vi i hvert fall gjør mindre skade. Da. Altså det er et mål på mange måter i seg selv. Men det vi ikke, eller noen snakker jo om det, men det ofte blir veldig mye krangling om, det er jo om vi faktisk må endre måten vår både å produsere mat på, men også hva vi spiser og når vi spiser og så videre. Altså endre forbrukervanene da. Hva tenker du om det? Må vi det? Jeg tenker at vi kan ikke alle sammen forbruke sånn som vi gjør, for eksempel. Men det er jo veldig vondt og vanskelig å gi fra seg goder. Sånn at det å få vår del av verden da, til å forbruke mindre, det er vanskelig. Den er god. Det er fint lite cue til neste mann. Da kan du, Anne Kjersti Ulen, som er professor på NMBU, kom opp hit, du også, forsket på belgvekster og muligheter for å dyrke forskjellige arter i Norge. For det kan jo være en sånn fin overgang til deg, da, altså, tør vi å tenke annerledes, tør vi å utfordre? Jeg antar at du sitter som en form for eksponent da, for at vi bør produsere mer grønt i Norge. Flere belgvekster, det er sunt for oss som individer, og det er godt for landet som sådant, og kanskje for verden. Ja. Jeg synes jo at jeg har jo vært veldig opptatt av kan vi få til å dyrke mer av plantematen vår i Norge. Og da kommer jeg litt tilbake det der Hanne startet, hvor vi hører jo ofte at Norge er et grasland. Mye av arealene våre innen landbruk kan ikke brukes til annet enn gras, som da blir fôr til husdyr. Men så har vi jo faktisk en tredjedel av landbruksarealet vårt ligger jo i områder som har en lengre vekst i gode klimatiske forhold,
passer godt for åkervekster. Og vi er jo der nå på Østlandet selvfølgelig. Og kan vi utnytte de arealene mer da, og kan vi også produsere mer av maten fra planter i på våre egne arealer. Og vi kan jo egentlig begynne med, altså vi var jo inne på selvforsyningsgrad her også. Og det er jo mål nå om at vi skal øke selvforsyningsgraden i Norge. Og vi kan jo begynne med mathvete for eksempel. Har vi mulighet for å produsere mer av mathveten vår selv? Og der har vi jo hatt en suksesshistorie i Norge, og i fjor så hadde vi jo over 80% av det norske melet som ble malt, det var jo norsk. Det er en ny rekord? Det var en ny rekord. Og så ser vi jo nå da, i år, så har vi jo en helt annen situasjon. Men det viser også litt av sårbarheten det. Nå har vi hatt tørke, vi har hatt for mye vann. Det har vi ikke hatt bare i Norge. Vi ser jo at det er flere land i Europa som har det. Så cirka en tredjedel er gått tapt, synes jeg leste. Ja, i hvert fall. Ja. Hvert fall. Ja. Mm-hmm. Og kvaliteten blir dårlig, så vi trenger å ha en robusthet da. Men når vi snakker om åkerarealene våre, så er jo veldig mye av det er jo ensidig kornproduksjon i Norge. Og veldig mye av den ensidige kornproduksjonen, den går jo til kraftfôr. Så kan vi bruke de arealene på en annen måte, og kan vi få inn mer belgvekster i de arealene. Og det er positivt for dyrkingssystemet og for vekstskiftet. Og så er det jo det geniale med belgveksten, at de kan bruke nitrogen fra luft. Kan ikke du bare forklare vekstskiftet? Det er ikke sikkert alle nødvendigvis... Ja. Det er jo den rotasjonen som bonden bruker. Altså han dyrker vete et år, kanskje det er oljevekster, så kommer bygg, havre, kanskje et år. Det er godt for jordkvalitet og så videre. Ja, ja. Så få inn en større biodiversitet da, i de områdene. Og NIBIO har jo vist da, at hvis vi får inn et år med åkerbønn eller erter, så øker jo kornavlingene året etter. Akkurat. Så her er det noen synergieffekter da. Og så er det jo det som jo er, når vi får den nye rapporten, eller vi har fått den nye rapporten, vi skal jo, de anbefaler oss å få belgvekster inn som en viktigere del av kostholdet. Det er jo nytt i den nye rapporten. Og det er fordi belgvekster gir proteiner og andre næringsstoffer til kroppen? Ja, det er jo argumentert på, i den rapporten der ligger jo både helse og bærekraft inne. Så både i et helseperspektiv og i et bærekraftsperspektiv så har det jo vært positivt med belgvekst. Men impliserer dette da, det du ser på, at vi kommer til å måtte spise mindre kjøtt da, med mindre grasproduksjon, mindre ja. Jeg tenker at vi har noen muligheter for å gå i den retning, og et motargument mot å spise mindre kjøtt er jo da at det reduserer selvforsyningsgrad. Men da er det jo særlig viktig å se på om vi kan klare å produsere noen av de råstoffene og noen av de planteproduktene selv i Norge. Mm. Og selvfølgelig belgvekster, det er mange vekster vi snakker om her. Soja er jo den vi kjenner best, kanskje, og som vi ikke kan dyrke i Norge fordi at vi har for kaldt klima og for kort sesong. Men vi har belgvekster som åkerbønner og erter som vi kan dyrke i Norge. Men vi trenger å gjøre en satsing i forskning og utvikling for å få sorter tilpasset, for å få dyrkingsteknikken tilpasset. Og hvis vi snakker om at vi skal endre kostholdet vårt og følge anbefalingene og få inn mer belgvekster, da er det jo også veldig spennende å tenke på ja, hvordan kan det skje i de ulike husholdninger. For jeg tror kanskje at det er mange forbrukere som ikke kjenner alt for mye til hvordan vi kan bruke belgvekstene mer i kostholdet vårt. Nettopp. Vil dette implisere da at vi kommer til å spise mindre kjøtt fordi vi går over til mer belgvekster, og det kommer til å på en måte fylle mattallerken vår på en annen måte enn i dag? Jeg tenker at det må vi kanskje tenke gjennom. Altså potensialet er der for at vi kan... Og vi har jo sett litt på hvor store arealer kan vi dyrke av belgvekster i Norge. Og vi har jo selvfølgelig begrenset med jordbruksareal som passer for åkervekster.
Men hvis vi regner på hvor mye vi kan dyrke areal og hvor store kvanta av råvare vi kan få ut av det, så dekker det godt det vi bruker til mat direkte. Men hvis vi skal begynne å erstatte plant, eller protein i kraftfôr fra planter dyrka i Norge, da rekker det ikke veldig langt. Nei, nettopp. Men det du sier er at den norske bonden ikke nødvendigvis har all kompetanse PT for å gå over til denne type produksjon. Det må en hel på en måte pakke til for at dette skal eventuelt kunne effektueres. Ja, vi er i ferd med å jobbe med det, men du kan jo ta den suksesshistorien vi har hatt på matvete som eksempel. Vi har lagt stein på stein, altså vi må ha sorter som er tilpasset norske dyrkingsforhold. De må gi en tilfredsstillende avling og matkvalitet. De må være resistente mot diverse sykdommer. Og alt dette her må jo settes i system da. Spiser du mye belgvekster i ditt kosthold? Ja, jeg gjør faktisk det. Men det er jo litt sånn, at når man har jobbet med det, så blir man jo interessert i å teste det ut selv. Det har vært faktisk en ganske stor endring i matlagingen i vårt eget kjøkken. Ikke det at vi ikke spiser kjøtt, vi gjør absolutt det, men at belgvekstene og planteproduktene har fått en mye større plass, og det har vært spennende. Og da har det vært gøy hos oss å lage de middagene mest mulig fra grunnen da, og ikke bruke de her kjøtterstatningsproduktene. Nettopp. Og det har vært berikende for vårt kosthold. Hanne, du som er innom dette med matsystemer og sånt, er dette noe du kan bruke videre i din forskning? Snakker dere ulike miljøene sammen? Ja. For dette hørtes jo veldig systemisk ut. Ja, vi gjør det, og det er jo også noe av grunnen til denne bærekraftsarenaen, fordi at vi trenger å snakke sammen. Ja. Og nå er klart, jeg og Kjersti jobber jo på samme fakultet, sånn at, så vi har jo en kortere kommunikasjonslinje kanskje enn på tvers av fakulteter, men ja, det er absolutt nødvendig at vi tenker sammen. Mm. Føler du at det budskapet du har kommet, has det vel imot i Landbruks-Norge, eller er det litt sånn skepsis gitt at vi har jo selvfølgelig også en stor husdyrproduksjon, og det er jo sterke økonomiske interesser her? Jeg føler kanskje det. Her er det jo snakk om retning og muligheter. Hvor langt kan vi gå for å følge og kunne utnytte arealene våre mer til å produsere mat, menneskemat direkte? Og finne den optimale løsningen da. Og det er klart her kan jo fort diskusjonen bli litt polarisert, men jeg tror jo kanskje at den faglige kjernen kanskje ikke er så kontrovers. Ikke så kontroversiell? Nei. Ja, for ditt miljø er tross alt i en norsk setting et relativt lite miljø fortsatt. Altså det du forsker på, det du ser på, med belgvekster og så videre. Det er jo et relativt lite faglig miljø, vil jeg tro, i forhold til disse andre store. Det kan du si da, og så samarbeider vi jo selvfølgelig også med andre forskningsinstitusjoner i Norge, som NIBIO og Nofima. Ja. Og vi ser jo, det har jo vært, hvis du ser litt til andre land også, utlandet, så har vi jo hatt en veldig stor utvikling, altså det med belgvekster og bruke det til mat, kombinert med ny prosesseringsteknologi, det har jo skjedd veldig mye de siste årene, og i Norge, bare siden 2016, så ser vi jo en stor utvikling på det. Strålende. Da får vi også opp Sissel Beate Rønning fra Nofima, forsker på labdyrket kjøtt, som det står. Altså det skjer mye da, ikke sant, på systemfronten, på dette med belgvekster og andre proteinkilder, det grønne. Og så skjer det nå også på laboratoriefronten. Altså, George Monbiot, en britisk intellektuell og samfunnskritiker, snakker jo om at enhver større by må fra nå av ha store fermenteringsfabrikker i utkanten av bykjernen, hvor du produserer mat fermentert, inkludert kjøtt. Vi vet at det forskes i Europa, i Nederland, i Israel, USA, på dette med laboratorieprodusert kjøtt. Kommer fra noen enkelte celler i dyret, og så kan du i prinsippet på papiret produsere fra noen få celler, hundretusenvis
kanskje millioner av burgere. Mm. Dette er interessant, for det kan bety at da slipper du så mye CO2-utslipp fra landbruket. Du kan få en alternativ industri på beina. Er dette noe vi ønsker? Hvor langt har vi kommet? Fortell. Ja, det her er jo en del av, egentlig lyst til å trekke det enda større linjer, og det er en del av den nye revolusjonen egentlig som vi ser i det her århundret, som er bioteknologi, og bruk bioteknologi til å lage mat. Og da er jo det med labbdyrka kjøtt er jo en av flere måter man kan bruke bioteknologi til å dyrke, nei, å lage mat. Og hvis du spør spesifikt om dyrka kjøtt, så kan jeg si at nå er det godkjent for salg og produksjon i USA. Det er liksom milepæl. Det har vært godkjent i Singapore siden 2019, men i sommer så ble det også godkjent i USA. Og det vil si at de har både undersøkt at, eller de har gitt en godkjentstempel at de er trygt, da. Det de kaller det sånn generally recognized as safe. I tillegg så har de sett på produksjonen at den er stabil. Og det er en milepæl. Nettopp. Mm. Nofima, hvor ligger Nofima i dette store internasjonale bildet? Fortell sånn at vi får det helt klart for oss. Ja, altså, vi egentlig, vi skal ta hele storyen, så var egentlig NMBU og Nofima eller har arrangert en workshop i 2008. Og det var en workshop på dyrka kjøtt. Da var egentlig ikke tiden inne, så det tok noen år før i 2013 så ble verdens første labbedyrka burger lansert. Og i 2018 så fikk Nofima et prosjekt som var starten, i hvert fall hos oss, på det. Men det som var interessant at i 2018 så var vi det første internasjonalt altså offentlig finansierte prosjekt, forskningsprosjektet, helt spesifikt på dyrka kjøtt. Fordi den burgeren som ble lansert i 2013, den var finansiert av Sergey Brin, som er Google-grunnlegger. Så det er store pengeinteresser bak? Det er veldig store pengeinteresser bak, og det er de som har drevet feltet her. Og det er først de siste årene at forskningen har kommet etter. I år er det første året at EU, altså verdens største forskningsprogram, hadde en egen utlysning på den teknologien her. Og i Nederland så har de også gitt, regjeringen har gitt ganske mye penger til forskning og utvikling på det. Og vi har også fått nytt prosjekt på Nofima. Og nå følger også, det er mange plasser i verden at forskningen kommer etter. Og Nortura er også involvert i dette? Ja, Nortura har samarbeidet med oss. Og det er jo litt artig med Nortura, da, for hvorfor i all verden skal de være med på et prosjekt som potensielt utraderer deres industri. Men de ser jo også på seg selv som proteinprodusenter, og kjøttindustrien og matvareindustrien har vært ganske tungt inne og investert i disse internasjonale selskapene. Nå har jeg sagt at Nortura har ikke bidratt med pengene i de prosjektene, de bare samarbeider med oss. Og en liten sånn digresjon på det var jo, det er ganske mye sånn medieinteresse for det her, så det var en artikkel i Aftenposten en lørdag, og jeg var på første sida på lørdags på Aftenposten. Oh, la, det. Hvem drømmer ja. Ikke om det? Men det som var artig, så sa jeg i artiklen at vi samarbeidet med Nortura, og da sa de at da hadde de fått kanskje 30 sinte oppringninger fra medlemsbedrifter i Nortura, som var hvorfor i all verden er vi med på det her? Nettopp. Har du selv smakt? Det har jeg ikke gjort. Nei. Så langt er det ikke kommet til nå? Nei, det er ikke så mange som har smakt det, tror jeg, i verden. Men jeg har smakt noe annet, for hvis jeg har tid til å nevne en annen del av den teknologien, er at dyrka kjøtt er en del av det som kalles cellebasert landbruk, at du bruker celler til å produsere landbruksprodukter i stedet for dyr. Det er mange som bruker gjær eller sopp til å produsere melkeprotein, for eksempel. Jeg var på en konferanse i våres, hvor det var noen som har laget et helt nytt protein, som ikke finnes i naturen i dag, som er verdens søteste protein, hvor de da har koblet egenskaper fra noen frukter og bær i jungelen, som inneholder veldig søte proteiner, men som er veldig ustabil. Så har de koblet det med proteiner fra bakterier, som er veldig sånn, stabile proteiner. Laget et helt nytt protein. Og det har de da blandet inn i ketchup, i peanøttsmør, i noen juicer, for å redusere da det vanlige sukkeret. Så de tilsetter nanogram med det proteinet. Det var så søtt, og da slippte disse kunstige søtningsstoffene. Så det å tenke liksom hvordan bioteknologi kan lage helt nytt, jeg synes det var fantastisk. Mm. Det var jo egentlig ikke lov å smake på, så jeg var litt sånn i puben. Så du ruset deg på det søttet? Ruset meg på Heinz ketchup.
så søtt og allikevel så eksistensielt. Altså, hva gjør dette med oss som mennesker? Av jord er vi kommet til jord, skal vi bli? Her fjerner vi oss fra jord. Vi blir helt syntetisk. Du sier det selv. Vi er proteinprodusenter, som Nortura sier. Det er noe helt annet enn å ha forhold til et dyr, for eksempel. Ja, men litt tilbake til det du sier, da, produsere mest mulig med minst mulig ressurser. Det å bruke kraften som ligger i bioteknologi, synes jeg fantastisk. Og jeg har lyst til å dra inn parallell, du nevnte det med sidestrømmer eller biprodukter. Altså, det ligger jo hjertet mitt veldig nært, det at vi bruker opp alt, og hvordan kan vi bruke det tilbake igjen i verdikjeden. Altså, et eksempel er jo blod, da, som et veldig fantastisk materiale, som i dag ikke utnyttes. Det går i rennestein. Det protein som kunne blitt brukt til kylling, for eksempel. Det ikke lov i dag. Det regelverk som sier det. Det ikke systemer for å ta vare på din blodet, og du kan ikke gi det for eksempel til kylling. Sånn at det å bruke bioteknologi, hvis du hadde samlet opp det blodet, prosessert det litt, gitt det til kylling, så kanskje du hadde sluppet å bruke andre råvarer til fôr, for eksempel. Så det å bruke, jeg mener at vi skal bruke kraften som ligger i bioteknologi til å produsere fremtidens mat. Så i prinsippet så kan vi også produsere da kylling på denne måten? Eller? Kylling. Altså via sånn protein, altså via cellebasert... Ja, det kan du jo. Ikke hele kyllingene, men hvorfor skal du dyrke opp Nei, altså, det du ikke bruker? Nei, jeg tenker på kjøttet, altså selve kjøttet. Ja, det kan du jo. For da vil du slippe dette uverdige livet disse her stakkars kreka har. Ja. De bor jo bare i en fabrikk. De har ikke alltid så bra den kyllingen som vi spiser i dag. Og det samme kan du gjøre med svin? Ja. Sau? Du kan gjøre det på hva som helst, men kylling er jo egentlig, hva skal jeg si, den mest nøytrale arten da. Hvis du skal tenke sånn religion og hele verden kan spise den og så videre. Svin så vil du ha en stor del som ikke kan spise det, og det samme med ku også. Mens kylling er jo en nøytral kjøtttype da. Altså, så i fremtiden så vil vi da i utgangspunktet 2-3 dager i uka spise selvbasert kjøtt, og så på lørdag eller søndag så har vi en søndagsmiddag, og da er det Lofotendam. Ja, det er jo en ideell... For da får du både det romantiske deler. Og dyre, og så får du det vitenskapelige og det rene. Er det liksom fremtidens bilde? Det er i hvert fall en fin visjon, da. Ja. Du spiser kjøtt selv? Spiser kjøtt, ja. Veganske burger, har du smakt det? Hva synes du om det? Jeg har smakt alt mulig. Jeg smaker jo alt mulig. Nei, hva jeg synes er veldig... Ja, eller det er begge deler da. Den beste jeg har smakt, den er ikke lov å spise i Norge da. Det er den som er Impossible Burger fra USA. Og den, jeg tror den er laget av erteprotein, og hvor de har dyrket da blod som de blander inn. Så den... Ok. Ja, så nettopp. Da... Så Norge, hvis du skal sammenligne med andre europeiske land, hvor langt fremme ligger vi på dette feltet? Ligger vi i bunnskiktet, i mellomskiktet? Sånn i forskning så ligger vi jo greit an. Da. Vi har jo forsket på det noen år. Når det gjelder kanskje, jeg kan ikke så mye om som forbruker, men jeg tror nok kanskje på forbrukersiden så er ikke vi så positiv kanskje til det. De gjorde en studie og sett litt på forbrukere, og jeg tror ikke Norge kom på topp på det å omfavne nye på det med dyrket kjøtt. Men nå blir det jo teoretisk øvelse, for det finnes jo ikke akkurat noe produkt å smake inn. Altså. Da passer det godt å få opp fjerdemann også, Eirik Fuglestad fra Ruralis, som er forsker. Forsker 2, som det heter. Jobber med bærekraftig norsk landbruk og bygdesamfunn. Si først til publikum litt om hva Ruralis er. Nei, Ruralis høres jo kanskje litt sånn fremmed ut, men det er jo et latinsk ord. Men det heter jo veldig lenge Norsk Senter for Bygdeforskning. Og jeg sier jo at jeg er bygdeforsker eller bygdesosiolog, og vi forsker jo på norske bygde, distriktspolitikk, på bønder, fiskeri, alt som har med... Og det meste av Norge er jo distrikt og bygde, så men vi er jo da samfunnsforskere, så vi snakker med folk, eller leser dokumenter og analyserer på den måten. Da. Norske bygdesosiologer tenderer til å være veldig radikale, gjør de ikke det? Han Flø og... Ja da. Bjørn Egil Flø er jo både en radikaler og en pessimist, og det blir jo ofte litt pessimistisk når du er sosiolog. Han som grunnla det som nå heter Ruralis, en Reidar Almås, han var jo, ble kalt Røde Reidar i sin tid. Ja. Var radikal kommunist. Ottar Brox er han også. Ottar Brox, han har aldri vært innom der, men han er jo en veldig spennende tenker. Ja.
Så det litt sånn alternativt på bygdas premisser, litt ta folket på alvor. Vi sier jo at vi skal være en, eller det var Reidar som sa det, at vi er liksom en sånn kritisk bestevenn. Ja. Så vi sier stor kunnskap om små steder er slagord nå. Ok, kritiske bestevenn, her du sitter. Nå hører du om fremtidsutsikter til cellebasert kjøtt, og landsbygda vil jo forsvinne da, på en måte. Eller? Ja, hvis vi går inn for dette her som en sånn full cellebasert, da kan det jo se ganske kritisk ut for bygda, ja. Det er klart, men det kommer jo litt an på, som jeg er... Hvem som eierskapsmodeller og sånt da, ikke sant? Nortura skal vi inn. Ja, hvis Nortura går inn og får noen sånn kooperative modeller, så går det jo kanskje an, men som hun sier, det er jo veldig store kapitalinteresser her, og de har jo ikke nødvendigvis noen interesse av å opprettholde et norsk kulturlandskap eller norsk selvforsyning eller sånt da. Mm. Så jeg ser jo litt mørkt på det, hvis det der går alene, altså det kan jo se... Da vil jo norske bygder endre seg radikalt med det jeg trenger. Men hva med satsingen som vi hørte her da på protein og belgvekster og mer grønne saker? Er det veien fremover, sånn som du ser det? Ja, altså litt av bakgrunnen for dette seminaret var jo disse nye kostholdsrådene, ikke sant? Og de anbefaler jo i mye større grad av grønt og hva det er, 350 gram kjøtt i vega eller noe sånt. Mm. Og det tenker jeg, det kan være interessant, og jeg synes landbruket ofte er veldig på bakbeina her, da, som du sikkert har nevnt. Jeg tror det kan være en mulighet der, så jeg har jo selv en gar, eller far min er bonde da. Og jeg tenker, vi dyrker jo bare gras til kyrene og sauene som jeg har, men jeg tenker det hadde jo sikkert gått an å dyrke poteter, korn og... Men hva vil Sandra Bork og han Pollestad si om det da? Jeg vil vel si at middag uten kjøtt er ikke middag, vil jeg si. Men det er klart, jeg tenker at det må jo selvfølgelig en politikk. Vi må jo ha, det med seg kostholdsrådene, sant? Det er jo det grønne skiftet på mange vis, og vi må ha en politikk som liksom støtter opp om det, og ha en liksom, det ble jo nevnt her, at vi vil jo veldig gjerne bare fortsette som før med andre midler, men vi må ha en visjon om noe annet. Mm. Altså, hvordan vil vi at norsk landbruk og norsk mat skal se ut? Og det med selvforsyning, ikke sant? Det er jo bare basert på hva vi faktisk er det. Hva vi spiser, ikke sant? Vi vil jo aldri være selvforsynte på bananer, sant? Men vi kan jo, hvis vi legger om kostholdet da, og til mer grønt, så har jeg sett mange rapporter som mener at det kan øke norske selvforsyningsgraden det. Men altså, strukturen i norsk landbruk er jo veldig satt. Det er jo sterke økonomiske interesser, og det er vanskelig å få til en strukturendring. Altså, vi går mot større og større enheter. Mm. Etter krigen så var det ca. 350 000 bønder i Norge. I dag er ca. det siste jeg så 36 000. Det er noe sånt, og de produserer så det ryker etter. Mm. Og de får mindre og mindre betalt, og vi betaler mindre og mindre. Mm. Så dette er jo et stort strukturelt spørsmål. Ja, altså jeg er jo litt, det er vel han, blant annet han heter Dag Jørgen Lønning. Han er jo en ganske radikal type. Men han har jo sagt at vi trenger flere bønder, ikke færre. Og jeg tenker og kanskje er vi på en måte blitt litt for effektive, for det er jo litt sårbart da, når du har veldig få store effektive bruk da. Hvis det noe da går galt på det bruket, så sliter du jo. Så jeg tenker vi kan heller få mange flere bønder og gjerne i Nord-Norge og bruke, for der er det jo en enorm nedgang i bruk, og bruke alle disse grasressursene som er oppe i Nord-Norge, så kan vi produsere mer grønt nede i Sør-Norge og på Østlandet, tenker jeg. Og hvordan skal vi betale de bøndene da? Nei, det er jo noe, det handler jo om verdsetting, sant? Og hvordan verdsetter med en ting, og vi har jo to ting, det er jo subsidier og pris, sant? Og jeg tenker jo på en måte litt sånn at landbrukspolitikk, det er jo ikke nødvendigvis sosialpolitikk. Vi må jo ha en politikk som gjør at folk har råd til mat, og så må vi betale det som en ting må det faktisk koste. I dag så har vi jo en sånn, hva er det vi kaller det, dette her en nyliberal, sånn et nyklassisk økonomisk system, der liksom prisen på noe blir jo bestemt av hva folk er villige til å betale. Mm. Men det er jo andre teorier om at før i verden tenkte man jo at pris var et produkt av hva det faktisk ble lagt inn, for eksempel. Så det må ha en slags kulturendring til da, for at vi skal forstå at vi må verdsette bondens produkt på en litt annen måte enn før, fordi samfunnet er lagt opp slik at det er krig i media, vi er alltid billigst, sammen med garantier, VG følger opp, her er det billigst, og så videre. Det er jo vanskelig å snu den strukturen hvis ikke du får en kulturendring, er det ikke det? Jo, jeg tenker at det handler om en kulturendring av måten vi ser på verdi og hva mat er. Og vi har jo blitt veldig flinke, som du sa, til å produsere veldig mye, egentlig ganske billig. Da. Masse mat vi produserer, og det blir selvt veldig
billig på en måte da. Mm. Men man må kanskje tenke at ja, det koster egentlig ganske mye i form av, jeg snakket tidligere i dag om noe som heter Karl Marx da, for å bli radikal igjen da. Han snakker om det sånn sosioøkologisk stoffskifte. Og det liksom en sånn kløft, dette her stoff, at vi fjerner nok liksom i, det en sånn økologisk kløft i måten vi produserer på da. At vi må kanskje prøve å tette den kløften og så, men nå glemte jeg egentlig ikke hva det er noe spørsmål. Nei, men ja. du har egentlig svart på det. Ja. Er det noe du har lyst til å utfordre de tre andre i panelet på utifra det du nå har hørt, før vi åpner opp for spørsmål fra salen og sånt? Ja, jeg synes det er litt interessant, og særlig med dette her med plantevekster. Jeg lurer på, ja, hvor mye tror du, hvor mye mer grønt kan vi produsere i Norge, og hvor mye mer selvforsynt kunne vi blitt hvis vi spiste eller åt direkte selv da? Bare gi den videre. Ja, ja, jeg vet ikke om jeg kan svare med noe tall egentlig, men i forhold til igjen da, det potensialet vi har for å produsere belgvekster, så kan vi produsere ganske mye for å dekke på en måte det forbruket vi har i dag av plantebaserte råvarer og produkter, og vi kan dekke også en ganske pen økning. Vi så litt på hvordan vi kunne fordele åkervekstene på det arealet vi har tilgjengelig i forhold til matkorn, fôrkorn, bygg, havre, oljevekster, belgvekster. Og hvis vi endrer litt på den fordelingen i forhold til hva som er mulig ut fra naturgitte forhold, så kan vi produsere en del ekstra protein da, basert på de åkervekstene. Og som jeg sa, det rekker ikke langt for å erstatte protein til kraftfôr, men det kan dekke ganske mye av en endring i retning av et mer plantebasert kosthold med mindre kjøtt. Mm. Bare for å spørre deg da, som bygdesosiolog, altså, det norske landbrukspolitiske systemet er jo veldig veletablert med forhandlingsinstituttet sitt og de to bondeorganisasjonene og alle disse ulike ledda av kooperativer og andre eierformer. Det virker som det er vanskelig å bryte ut av det når du hele tiden har da en form for strukturrasjonalisering som er nådeløs. Så hvordan skal man bryte ut av dette triangelet på en måte? Ja, det er jo ganske fastlåst, ja, det er jo sikkert vært en god ting at vi har det institutt, forhandlingsinstitutt og sånt, men det er klart, kanskje er det litt for, det ble jo laget i 1950 dette her, sant? Og det var jo et helt annet samfunn, og igjen den gangen så var jo egentlig en viktig formål med å ha det der forhandlingsinstituttet, at man skal jo sørge for måtte billig nok mat til folk. Det var jo ikke egentlig bare for at jordbruket skulle ha inntekter, men det var jo for at folk skulle få, det var jo en tid med knapphet, altså Norge var jo et knapphetssamfunn på en måte da. Så nei, jeg tror nok at det gjerne hadde vært lurt å få inn, kanskje flere stemmer, og dette har mange snakket om, men jeg har ikke noe godt svar på hvordan det kan brytes opp, men nei. Det er jo veldig mye interessekamp og sånt her da, men jeg tenker bare at landbruket selv må igjen bare være litt fremoverlente, kanskje her, og tenke jo at hvordan kan vi lage en plan og en strategi for dette her, og igjen å bli mer selvforsynte, bruke ressurser på en helt annen måte, og sånne ting da. Vil dere si, om det er noen i panelet som ønsker å uttale seg om det, altså de nye kostholdsrådene konsentrerte seg til slutt bare om helse. Der er det også divergens, altså rødt kjøtt. Hvor mye mer prevalens er det av kreft som kommer som en direkte følge av spising av rødt kjøtt? Dette med såkalt ultraprosessert mat, et veldig vanskelig begrep, fordi nesten all mat er prosessert på et eller annet nivå, har noen tilsetningsstoffer for lengre holdbarhet og så videre og så videre. Hvordan skal du klare å skille ut hvilken av de er det som fører eventuelt til negative helseeffekter? Og så er det at bærekraft til slutt ble sjalta ut, det ble for vanskelig. Noen initielle kommentarer til det? Jeg synes jo at det var dumt da. Jeg synes at vi virkelig burde jo heller brukt den muligheten til å virkelig tenke hvordan kan vi produsere mat på en annen måte og få et landbruk som er både bærer for bøndene, kanskje vi jobber ikke så mye og tjener mer og sånt. Jeg synes det var veldig dumt at de tok det ut, selv om det er komplisert, men sånn er jo verden. For å spørre et litt upassende spørsmål, er det fordi Senterpartiet sitter i regjering at det blir sjalta ut? Er det så enkelt? Nei, who knows? Ja, vær så god.
Nei, jeg skal ikke kommentere på ultraprosessert og rødt kjøtt og kreft, men jeg vil bare kommentere på hvor vanskelig det er å måle effekten av hva du spiser. Mm. Og veldig mye av for eksempel rødt kjøtt og kreft er jo basert på sånne populasjonsstudier, altså at folk haker på, sånn, har du spist rødt kjøtt, og så måler de, ikke sant? Og det er ekstremt vanskelig. Og måle det, fordi for eksempel hvis du skal hake at du har spist ultraprosessert, da, selv det synes jeg er veldig vanskelig å vite om det er ultraprosessert eller ikke, og så når du da skal hake på et spørreskjema, og så skal det publiseres 10.000, ja. Så jeg vil bare kommentere hvor veldig, veldig vanskelig det er å måle effekt av hva du spiser, og det å trekke fra. La oss si at de som spiser mye kjøtt, også kanskje spiser mer av andre ting, mindre grønnsaker, røyke, har lavere utdanning. Altså det kan være noen sånne sammenhenger som ikke alltid er lett å trekke fra. Så jeg har altså en viss skepsis til mange av disse populasjonsstudiene. Nettopp. Nå fikk vi også høre at rødvinen vår ikke var så helsebringende som vi hadde trodd. Den valgte jeg å se bort ifra, det må jeg bare si. Nå, ja. Jeg tenker at det er jo ikke noe lettere å måle bærekraft på en måte. Ikke sant? Og det er jo en av de store utfordringene, for man vil jo gjerne at forbrukere skal ta informerte valg. Mm. Jeg mener, vi er jo forvirret nok som vi er, og det er klart at hvis du selv skal gå rundt i matbutikken og vurdere hva som er bra og ikke bra, så er det krevende. Men det er klart at dette med å ha gode rammeverk for hvordan du skal måle bærekraft, der er du ikke kommet så langt. Så altså det vi vet mest om, det er jo miljømessig bærekraft. Men de fleste vet jo nå at det handler jo ikke bare om klimagassutslipp, selv om det er kjempeviktig. Men vi må også ta inn over oss sosioøkonomiske forhold, for eksempel arbeidsforhold, om det er barnearbeid. Altså det er mange forhold som du må ta inn i betraktning da, når du skal vurdere bærekraften til et matprodukt. Hvor er det produsert den? Og det er klart at bare det at det er produsert her i Norge betyr jo ikke at det er bærekraftig. Altså norsk er ikke det samme som bærekraftig. Men det er klart at det å utnytte norske ressurser på en fornuftig måte, da kan du begynne å nærme deg bærekraft. Men altså, hvordan måler du det? Og der har vi ikke kommet langt nok, men vi jobber med saken. Sissel? Jeg synes selv om vi ikke kan måle det, så er det jo fint at man legger press og prøver på en måte å putte inn. Og et eksempel, jeg var på husker jeg, et seminar eller noe med noen fra Orkla, og de snakket om at for de har fått sånn merking på sine ferdigposer, tomatsuppe. Og da hadde de fått veldig positivt på den Toro vanlig, men så hadde de fått ikke så godt avtrykk på den med krydret eller et eller annet sånt. Og når de gikk inn på ingredienslista, så de at det røkte paprika som de hadde i den tomatferdigposen. Den var oppfylt ikke de kravene, og det gjorde at de fikk veldig høy... Og da måtte jo Orkla, da gikk jo de tilbake til leverandøren og sa, hei, vi får dårlig skår på grunn av den paprikaen der. Det er enten som dere produserer den ikke å brenne med kull, men gjør det på en annen måte, eller så vil vi ikke bruke dere. Og det klarte jo de klarte ikke å lage... Ja, ikke sant? Så til slutt så valgte de en annen paprikaprodusent for å få det. Så det legger jo press på matindustrien til å... Selv om kanskje ikke det er 100% rett, så synes jeg at det er et fantastisk eksempel på at ok, men de kan gå i alle ledd og finne det beste måten å ha alle ingrediensene. Erik? Ja, nei, bare for å bli litt radikale da, siden du nevnte det. Det er jo litt klisjé å si dette her, sant? Men du nevnte det med dette med forbrukeren, ikke sant? Og jeg tenker jo, noen sa en gang at ja, vi skal ikke være forbrukere, vi skal være forvaltere, sant? Og vi skal ikke legge dette her på forbrukere, men det må være en mye mer kollektiv strategi her som vi må gjøre for å få det her til. Og du snakket om industri, men det skal ikke være industrien eller forbruket som, tenker jeg, liksom, som styrer dette her. Vi må jo få et kunnskapsgrunnlag for hva som det er bærekraftig, og det er jo ikke enkelt, men jeg tenker vi trenger en sånn kollektiv igjen visjon her da, og handling politisk, da, tenker jeg da. Anne? Ja, nå ble det jo sagt mye her, men jeg er jo litt enig i at det å ta inn bærekraft i rapporten vil hjulpet oss å sette en retning da. Men så er det jo sånn da, den diskusjonen om ultraprosessert mat, den trenger vi kanskje også å få mer kunnskapsbasert. Og det er jo sånn nå at det aller meste av plantebaserte produkter som du kjøper i butikken nå, kommer i kategori ultraprosessert mat. Det gjør også et vanlig industribakt brød. Og dette her er vanskelig. Det er vanskelig, ja. Det er det. Og industribakt brød er jo ofte ikke godt. Ja, det må jeg si. Det du kjøper i butikken er ofte revet.
Nei, det ikke det. Men jeg skal bare si at hvis du googler ultraprocessed food på Wikipedia, jeg gjorde akkurat det, og da advarer dem om at denne artikkelen er mest sannsynlig unbiased, og som henviste dem til et sånt der sjette forum, hvor det masse folk som diskuterer innholdet i den artikkelen, fordi det så sjukt stor diskusjon om ultraprosessert mat. Ikke sant, det vanskelig, det komplisert, verden, ja. Ellers må vi bare si da at ikke sant, det kan jo ikke være lett å være bonde. Altså, man blir jo påkastet så mange, skal vi si, fordringer for å gjøre samfunnet vårt mer bærekraftig. Samtidig så blir jo bønder her i Akershus og sånt kjørt ganske hardt i media også, fordi Oslofjorden holder jo på å dø. En del av det er grunnet i avredningen fra jordbruket på grunn av tilsetningsstoffer av ulikt slag. Og så kommer dette ut, ikke sant? Og så er det andre gamle kjemikalske synder, og så har du bunntråling helt i ytre del av Oslofjorden, og så har du klimaendringer i tillegg. Så det er ikke greit. Nei, bare for at jeg er jo ikke bonde, men jeg er fra odelssønder. Og jeg føler jo at vi må gjøre bonden i stand til å kunne produsere brått. For jeg føler meg jo selv når jeg går der og trasker hjemme, så tenker jeg, jeg skulle gjerne ville gjort sånn og sånn. Mm. Men det kan jeg jo ikke, for da er det ikke lønnsomt, eller det er ikke mulig, sant? Hvor skal du begynne? Så vi må liksom gjøre bonden i stand til å kunne produsere på en økologisk og sosialt bærekraftig måte, tenker jeg da. Massive subsidier med andre ord. Ja, kanskje det er det som er svaret. Ok, ja. Der har vi svaret. Folkens, er det noen som brenner inne med en kommentar, spørsmål til dette eminente panel, så er tiden inne for å fyre av nå. Ellers så går vi videre. Ja, der har vi en kar. Herr Aune, var det ikke det? Jo. Nei, vi vet jo at det er... Si det gjerne navnet ditt og bakgrunnen. Ja, det er Jens Aune. Jeg jobber på Nord-Agrik. Vi vet jo at det er vanskelig å bygge og utvikle bærekraftige landbrukssystemer. Og det er jo en del sånn globale utviklingstrekk som gjør dette enda vanskeligere. Så jeg tror også det er viktig at man også ser på den generelle, hvor går den generelle samfunnsutviklingen, altså, fordi at det er også viktig for å forstå hvilken vei samfunnet går. Og en av de store utviklingstrekkene, det er jo urbaniseringen. Og det er jo noe som gjør at det er mer og mer vanskelig å lage god sirkulær. For altså bondens produkter, de ender i kloaken som blir behandlet med et middel som gjør fosfor ikke tilgjengelig. Og alt dette går imot en sirkulær økonomi. Og det samme gjelder den maten vi spiser. Over hele verden så spiser vi mer, det går mot at vi spiser mer og mer det samme over hele verden. Og jeg tenker at det også, vi må også tenke på at vi må utvikle mer kunnskap og kultur om å bruke lokal mat. For eksempel her i Ås så har vi to sushi-restauranter og en indisk restaurant. Ingen mat som heter dølakost. så der har vi også en utvikling med å jobbe med matkulturen. Interessant perspektiv. Nå er det jo kommet en del bra da i Norge med ikke minst ost. Altså Norge har jo vunnet verdensmesterskap i osteproduksjon flere ganger. Vi har jo disse superkokkene våre, Bocuse d'Or og de greiene der, og pluss at man har begynt å prøve å lage en skikkelig skinke i Norge, ikke den dårlige skinka. Så og Brimi og en del andre har jo hatt stor suksess, og det er ikke sant, fiskerestauranter. Jeg var i Lofoten for første gang i fjor, og der i Henningsvær, en veldig hipp by i Lofoten, så hadde de åpnet sitt første fiskeutsalg på over 30 år. Umulig å få fersk fisk i butikken, bare frossenvare. Men da hadde de endelig skjønt at de måtte ha en ferskvaredisk i byen. Andre som eventuelt ønsker å kommentere? Yes. Jeg heter Kjell Brynnhildsen. Jeg er undrende lekmann oppi dette her. Jeg er ikke knyttet til universitetet her, men jeg bor jo her i Ås. Og jeg har i grunn av et spørsmål til sosiologen her. Jeg forstod at du hadde reist rundt en del og var godt kjent med landbruket i Norge. Ja, litt i hvert fall. Ja. Her i Ås så har vi et egentlig helt strålende eksempel på et stort gårdsbruk som driver på en veldig god miljømessig og bærekraftig måte med dyster gård, som har nå i det siste også bygget eget slakteri. De har
både svineproduksjon og storfe. Og disse dyra, de vet jeg, de er naboer og venner av meg, disse dyra. De går rett ved siden av der jeg bor, og jeg har god kontakt med dem så lenge de får gå rundt og gresse sånn på sommerstid. Jeg vet at det er mulig for driftige bønder å drive både bærekraftig og lønnsomt og fornuftig og stort. Altså, størrelsen er sannsynligvis en forutsetning. Men det må ligge en ekstra innsats bak. Og så tenker jeg at i forhold til det narrativet som er presentert om norsk landbruk, det offisielle narrativet, hva tenker du om det kontra de, kan du tenke deg, si de gode eksemplene på et bærekraftig og moderne og innovativt landbruk som finnes mange steder da, i Norge? Når du sier narrativet, hva mener du med det? Jeg tenker på den forestillingen, altså den historien som blir laget om norsk landbruk fra staten, fra departementet, fra organisasjonene, landbruksorganisasjonene og fra de store landbruks... altså Nortura og disse store aktørene. Da. Fordi at for meg så virker det som det er en slags sånn elendighetsbeskrivelse, det er noe, de er veldig negative, det er så mye som er umulig å få til når vi kommer inn på dette med bærekraft, når vi kommer inn på dette med kjøtt, altså ikke minst dyrevelferd da. Du er vel, er du fra Jæren? Jeg er litt i Dalstrøk enda for. Ja, men da vet du også at når vi snakker om problematisk husdyrproduksjon, så er jo Rogaland da et godt eksempel på hvor de har en del å stri med, ikke sant? Og der kommer den negative historiefortellingen tilbake. Så, hva slags tanker har du gjort om det, eller hvis du har gjort noen tanker om det? Ok, det negative narrativet som ofte legges til grunn, og at det er så vanskelig å gjøre annerledes og så videre. Noen tanker rundt det? Nei, det er jo litt lett å bli grepende, det narrativet. Jeg jobbet jo selv i Norges Bondelag i halvt år. Jeg var sånn en praktikant der, og det er lett. Men som jeg var inne på her tidligere, så tenker jeg at landbruk er litt for mye på bakbeina. Ja. Jeg tror det er veldig mye som går an å gjøre, både dyrevelferdsmessig og økologisk bærekraftig. Så jeg tror det er mye som går an å gjøre, men jeg tror jo også at det krever jo at bøndene får handlingsrom. Da. Og som du jo vet, så er jo Norge et veldig mangfoldig land, ikke sant? Ja, her er det jo stort og flatt og godt, men ja, inne i Sognefjorden er det ganske bratt og trangt, ikke sant? Og oppe i Nord-Norge, men jeg tror jeg er litt på det at det er store muligheter her, og jeg synes at landbruket klager litt for mye og ikke er villige til å... Men så skjønner jeg jo at folk er redde, og jeg kan jo selv tenke som bonde at hvordan skal her gå da, hvis jeg ikke kan produsere kjøtt lenger? Og det må jo være en slags, for det må jo ha en plass å gå, en backup, sånn at jeg vet at det her går bra. Og det er da mange som er veldig usikre, det er jo livsgrunnlag, identitet som ligger her, sant? Mange generasjoner og alle sånne ting. Jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet, men... Kan henge meg på med en liten kommentar, da, for jeg har jo også vært borti bønder som har tenkt veldig kreativt og klart å få til ting innenfor de rammene som de da har rundt seg. Og du nevnte en gård i Ås. Vi har en annen gård i Ås som har testet mye ut fangvekster og den type problematikk. Og fått til mye og på en måte er med på å gjøre en endring da, for å få åkerbruket mer bærekraftig, eller i hvert fall miljømessig bærekraftig. Og et annet eksempel, kanskje fra store grønnsakprodusenter i Vestfold, tester ut på egen hånd hvordan de kan bruke fangvekster, veldig omfattende artssammensetning av fangvekster, mellom holdet i salatproduksjon for eksempel, og klarer å redusere gjødselbruken på grunn av det. Så det er noen muligheter her, men jeg tror, som du var inne på, De må ha ressursene, de må være store nok til å ha muligheter for å teste ut og
Og ja, det tror jeg kanskje er... Ja, bare apropos det, jeg tenker litt av på en måte, problemet er jo at en bonde er jo en selvstendig næringsdrivende, ikke sant? Og du er liksom en enkelt person som gjør dette her, men så er det jo på en måte at du har landbruket som et samfunnsoppdrag, da. Hvis vi mener at, den der er et sånn klassisk sitat igjen, sant? Men vi har ikke landbrukspolitikk for bøndene, vi har landbrukspolitikk for nasjonen eller for alle folk. Og hvis vi mener alvor med det der, så da må vi ikke legge bare alt på at det er jo noen veldig flinke bønder som legger all inn og får til veldig mye bra, men vi må som samfunn da gå inn for å igjen da, gjøre det mulig for disse bønderne å gjøre det, og hvis vi mener at vi vil det med dem, på en måte. Det er litt morsomt. Jeg må bare ta med to sånne små sitater. En liten morsom bok som er masse barnesitat, og her er hva barn sier om bønder. Her er en liten gutt som er Mathias, 5 år. En bonde er en mann som avler opp alle mulige typer dyr, og kanskje litt persille. Han er alltid sulten og spiser som en hest. Og så er det en annen, Hanne Victoria, hun er 6 år. Apropos dette med dyrehold. Hvis en bonde eier en veldig tykk gris, er han stolt. Og hvis han avler opp et kjempedigert eple, ler han av glede. Bønder er mer glad i grisen sin enn i barna sine. Så ja, stereotypier, hva? Ok, vi går inn for landing. Jeg ser ingen flere som har rekt opp hånda. Jo, var det en der bak? Ja, så flott. Hei, Mari heter jeg. Engasjert i landbruk gjennom aktivisme i ulike steder. Og jeg har sett, flere nevner jo også det her med effektivitet i landbruket. For mye av produksjonen i dag er jo også landbrukspolitikken, drives for at det skal være så effektivt som mulig. Men det er ikke nødvendigvis det som er den beste bruken av ressurser i Norge. Med tanke på liksom å faktisk bruke det ressursgrunnlaget vi har, for vi har bruker mye soya som er importert, og mye kunstgjødsel og andre eksterne innsatsmidler. Og så har jeg sett at du, Eirik, har skrevet i Sommer i Nasjonen om det her med å tenke nedvekst, eller hva man kaller det, at man ikke skal snakke om, eller jobbe for å alltid ha en økning i utvikling, men at det skal være innenfor andre typer rammer. Da. Så lurer på om noen andre også har tanker om, liksom, hvis du skal tenke annerledes rundt landbruket, ikke nødvendigvis effektivt, sånn som vi gjør nå, men hva er reelt, på en måte, ja, god bruk av jord og sånt. Veldig bra. Dette med, flott at folk leser Nasjonen. Jeg abonnerer på den selv. For den som er opptatt av bærekraft, så er Nasjonen en veldig, veldig god avis. Nedvekst, slike ting, ja. Ja, jeg ble mer trigget av altså, dette med mest mulig eller best mulig, for det ligger i den, ja, i den sfæren hvor jeg jobber. Da. Fordi ofte så handler det om ulike perspektiver, tenker jeg da, ikke sant? Vi har felles målsetning. Veldig mange har felles målsetning. Vi skal produsere mat, og vi skal klare å møte fremtidens behov. Og så har du ulike fremgangsmåter og ulike løsninger og syn på løsninger for det. Og det som er kanskje mest fremtredende hos oss her, det er jo at vi har høy investeringsvilje i forhold til teknologi. Teknologi har blitt nevnt, og teknologi kan være en veldig viktig verktøy for fremtiden, og det å klare å produsere smart. Så det er noe én ting. Men det er klart at det å ta vare på de biologiske ressursene våre, som vi er helt avhengig av for å produsere mat, det handler jo ikke nødvendigvis om å produsere mest mulig. Altså, det er ikke sikkert at mest mulig er løsningen i forhold til det å ta vare på det biologiske grunnlaget, og det skiller jo litt i forhold til hvilket perspektiv du tar, da. Om du tenker at det er om å gjøre å produsere mest mulig, eller at man tenker at vi skal produsere så godt vi klarer, basert på det vi er. Og så tenker jeg at det handler veldig mye om styring. Og vi snakker jo om disse bærekraftsdimensjonene, som vi har hørt mange ganger, i forhold til miljø og sosial og økonomisk dimensjon, men styring er jo på mange måter en egen dimensjon. Og det er klart at det å være politiker, og sitte og ta upopulære avgjørelser knyttet til for eksempel matproduksjon, det er klart at det er jo ikke lett. Og det var bare et stikk til det som ble sagt i stad, men i hvert fall så tenker jeg at den retningen som vi ligger på da, ikke sant? Her i Norge så er det mange som, eller man kan jo si at vi produserer mat fordi vi vil, ikke fordi vi nødvendigvis har så innmari god forutsetning for å produsere mat.
Men vi velger å gjøre det, og vi velger å bruke en del ressurser på det, også gjennom hvordan matproduksjonen er organisert. Sånn at dette med styring og det å styre i riktig retning, det krever jo ganske mye kunnskap. Og det krever jo også at du klarer, hvis du er en del av de som styrer, så krever du at du er i stand til å se at den retningen man er i, som man har en overbevisning om at det er riktig, ikke nødvendigvis er så bra som man kanskje trodde opprinnelig. Og dette handler jo om, for meg da, så handler dette om kunnskap. Veldig mye om kunnskap og det å snakke sammen og jobbe på tvers. Og det er vi jo heller ikke sånn kjempegod på. Vi ønsker jo gjerne å være det, og sier jo ofte at vi gjør det. Men det å virkelig jobbe tverrfaglig, det har vi litt igjen å lære på. Ja, og litt selvransakelse der, det er jo fint. Noen andre som ønsker å kommentere på det før vi avslutter? Jeg kan bare ha en... Ja. Nei, jeg synes det er veldig fint at du tar opp det der med motvekst eller nedvekst, eller som heter degrowth på engelsk. Jeg synes det er veldig interessant det der med at, ja, og hva betyr egentlig effektivitet, som du sa? Jeg synes det er viktig at vi stiller det spørsmålet, ja. Og at vi kanskje kan se på det på en litt annen måte. For vi har jo veldig lett for å tenke at utvikling er vekst uansett i økonomisk vekst i ressursbruk. Men kanskje handler om å bruke ressursene på en annen måte, ja. Så, men det er veldig fint at du tar opp det med motvekst. Jeg tror det kan være viktig og interessant i fremtiden, men det er jo veldig kontroversielt. Og klarer vi å produsere nok mat, da? Det er jo dette med nok mat versus alle sånne ting, da. Ja, flott. Ok, en siste liten kommentar fra alle sammen. Anne, hva synes du at du lærte i dag? Nei, man lærer jo alltid av enhver diskusjon, tenker jeg. Jeg synes det var en flott sammensetning av i hvert fall de andre i panelet her. Og det var veldig gøy å høre på sosiologen også. Ja, Hanne. Ja, nei, jeg er enig. Det er alltid spennende å høre ulike perspektiver. Og sånn sett, så igjen det jeg sa om tverrfaglighet. Jeg har trua på det, at vi lærer fryktelig mye av hverandre. Sånn at det å møtes og diskutere ting litt på tvers i en vennlig atmosfære, det tror jeg er nyttig og lærerikt for alle. Sissel, ja, en ting vi ikke har diskutert her i dag er jo lakseproduksjon og sånt, for det er jo snakk om bærekraft eller mangel på bærekraft. Vi får bli invitert tilbake. Ja, da får organisatorene notere seg det i margen. Ja. Nei, jeg synes det er artig å høre de spørsmålene. Vi er jo ofte i sånne akademiske ting, men ikke sant, så må du komme lekfolk, som du sier. Da. Jeg synes det er veldig artig å møte og få de perspektivene i formet til å tenke, hvertfall, så det liker jeg godt å være i sånne forum. Erik, da får vi snart en oppsummerende artikkel, da, et innlegg i Nasjonen fra deg, hvor du forteller alt det du har lært her. Ja da. Nei, jeg synes det er jo, som hun sier, det er fint å vite at det går an å ha en sånn diskusjon her. For jeg tenker ofte at i norsk landbrukspolitikk og debatt, så er det ofte veldig sånn klikker av folk som alle vil det gode beste, men har veldig forskjellige virkelighetsforståelser om ting. Så det er godt at vi kan liksom bare lufte ideen da, tenker jeg. Strålende. Nei, folkens, da på vegne av NMBU og den bærekraftige arena for matproduksjon og sånt, og Vitenparken, så takk for at dere kom. Følg med på nett, fordi det kommer til å bli flere møter av samme karakter utover. Og hvor vi setter fokus på viktige ting som angår oss alle i bred forstand. Så vel hjem.